Hei, og velkommen til Daniel. Simen, og i dag skal vi dra til Trondheim. Ja, det skal vi. Vi skal først til Lillehammer da. Det skal vi. Ja. Kanskje vi kan se noen kloner der? Kanskje, det har vært gøy. Ja. Da skal vi overnatte til i morgen. Ja. Og da skal vi kjøre til Trondheim. Ja. Det blir flere deler fra turen. Ja. Så det blir ikke i en lang video, det blir flere deler da. Ja. Så ja. Yes, da ses vi. Nå har vi pakket ferdig. Så nå drar vi. Ja. En eller annen bønne står bak der. Og en der. Den der er min. Den som er der. Så er det en sånn takkeisperson løfter, tror jeg. Wrong. I waited up, wounds on my feet. Where will you be? Flickering through memories, the Polaroids yellowed in the sun, longing to be seen. So come and hide, hide with me, hide with me, hide with me. Nå slapper Daniel av, og jeg filmer litt. Så, jeg tror han hører på musikk. Jeg vet ikke hvem sang han hører på, da. Det vet jeg ikke. Nå er vi kommet til en sånn der bru. Det er for mye biler her. Det er det. Det er til langgangen her vi er nå, så... Ja. Det er for lenge igjen til vi er i lille... Hammer, det er klokka 9-10 i kveld, så det er ganske lenge å kjøre da. Sykt mye veiarbeid her i Lier. Eller i hvert fall i Drammen. Vi er snart på utsida av Drammen. Toppenkøpa! Og pizza og hamburger og pyrogos. Ikke sponsa. Ikke sponsa. Restauranten ligger rett bak der, eller gatekjøkkenet. Grunnen til at det heter Toppen er fordi vi er på... Liertoppen. Ja, så jeg elsker kebab. Kebab er dritgodt. Ja, jeg liker ikke det. Jeg hadde lyst til å ta medium, men så tenkte jeg, medium det er drit, eller det er sterkt. Og derfor tok jeg mild, fordi jeg er ikke så glad i sånne dritsterke ting. Fordi om vi spiser, er det burning? What you gonna have? Jeg skal ha hamburger. Ja, jeg skal ha kebab. Jeg vet ikke om kebab er så veldig sunt, egentlig. Det er ikke viktig å alltid tenke på hva som er sunt eller ikke. Nei. Man må kose seg iblant. Pappa, det er en kjøper, by the way. Grunnen til at vi ikke ble med inn, var fordi det ikke gadd å ha noe rampe til bords. Nå har vi akkurat spist ferdig maten, og vi er ganske mette. Ja, jeg har ganske kommet tilbake, for det kebab var gigantisk. Nå skal vi kjøre rett til Lillehammer. Lillehammer? Ja.
utsida Gardermoen og Oslo. Ja, det er vi. Nå har vi på mobillyset, for det er utrolig mørkt, så det, hvis vi ikke har på det lyset, så ser vi ingenting. Nei, det gjør vi ikke. Så derfor tror jeg vi... Da ses vi etterpå. Ja. Nå har vi kommet fram! Det har vi. Nå står vi på utsida Lillehammer Hotell. Ja. Og skibakken er rett oppi der. Skibakken er rett oppi der. Du kan se den der oppe. Så nå skal vi sove her til i morgen. Ja. Ja. Nå må vi inn på dere. Ja, pappa henter tingene så han kommer ut nå. Ja, han kommer nå. Ja. Så da kjører vi ut. Da har vi kommet inn på hotellrommet i Lillehammer. Ja, det har vi. Da var det ganske fint, da. Ja. Se hva vi kan gjøre på TV. Kan spille Minecraft. Mhm. Men... ja. Skal vi bort i resepsjon og se på fotball? Ja. Ja. Vi skal vel det. Ja. Jeg tror det er ganske ny opphuset her. Ja, det ser sånn ut. Se på veggen da. Sykt fint. Kult. Tror det er ganske ny opphuset her. Mm. Har du hatt en fin tur i dag? Ja, det har jeg. Det har jeg også. Rullestolreis på Lillehammer Hotel. Burning parodi. Alle leker ekstra, ingen leker nok. Alle vil ha kake, ingen vil ha jobb. Sja mener nå. Sja mener nå. Lærer han lurer hva vi skal bli til, sier tiden går. Ja, da er vi klare til å sove, Daniel. Ja, det er vi. Nå er jeg ganske trøtt. Ja, det er jeg også. Mm. Så det blir deilig å sove litt. Ja. Og så ses vi i morgen når det er lyst. Ja, da kan dere se litt av byen. Ja. Ja, folkens. Tar jeg av meg brillene. Vi glemte tannbørsten ute i baggen i bilen. Ja, det gjorde vi. Så da får vi ikke pusse den da. Nei, det får vi ikke. Det var dumt. Puma. Ikke sponsa. Ikke sponsa. Nei. Kanskje fordi det ser litt sånn ut. Puma der, og Puma der. Og... da skal vi sove, Daniel. Ja, det skal vi. Natta.